Det finns folk det bare vil gå gjetter om. Noen vil si for god for denne verden. Løftes fram av Holmenkoll og Gråhusen. Det dem som nesten ikke kan være sånn. Hvem det og kan sånn være mulig? Jeg bare spør, jeg står ikke her og skryter av meg selv. Jeg ikke sånn. Jeg hverken hulken eller James Bond. Men den jeg kan være grei.